Nei, det er ikke all verden å si. Det var en dårlig kamp. Hvilken følelse sitter du igjen med etterpå? Det var en kjempedårlig følelse, for vi har gjort en dårlig kamp og tapt en dårlig tippeligakamp på hjemmebane. Det er klart det er en dårlig feeling det. Hva er det Start mangler i da, som Ålesund har? Alt. Ålesund har ikke all verden i heller, men vi mangler alt. Forklar forsvarsspillet i dag. Hva er det som svikter? Hva som svikter? Det meste svikter. Vi mangler alt, så sier jeg seg selv at vi ikke er særlig fornøyde med det. Vi slipper det til veldig, veldig lett og står og blir veldig tafatte, men det svikter fremover, og vi er nesten mer farlige for oss selv enn det Ålesund skaper av trøbbel for oss. Da har vi snakket litt om at Start er et lag med Klein Skutsen og et lag uten. Er det det vi ser i dag? Det er det dummeste jeg har hørt.